Du må oppgi grunnen til ditt besøk. Ikke si fordi jeg vil vandre gjennom gamle gater og stryke hånden over steinvegger med samme farge som huden min. Du må oppgi grunnen til ditt besøk. Ikke si fordi olivengreinene er tung og moden, og jeg vil plukke frukten ned fra trærne og presse den til flytende gull. Du må oppgi grunnen til ditt besøk. Ikke si fordi huset til foreldrene mine fremdeles står tomt, vendt mot havet på grunn av en bløff. De grønne vinduslemmene bestefar nettopp hadde malt, forblir lukka og forsegla. Og hæren har oppført husets eiere som fraværende. Du må oppgi grunnen til ditt besøk. Ikke si, fordi jeg bærer med meg bønner i bagasjen til et ventende folk. Og jeg skal folde ut de diktbroderte teppene og spre de utover hele landet.